blir dette en dag for nye mirakler. Velkommen til pausepraten onsdag 15. mars ved Arve Vassbotten. Det har gått 3 uker siden Liverpool tapte 5-2 hjemme mot Real Madrid i den første åttendelsfinalen i Champions League. Jørgen Klopp mener laget nå ikke har noe å tape foran returoppgjøret. At det er så lite håp om å gå videre, tar også mye av presset bort fra Liverpool-spillerne før kampen, mener han. Dette sa Klopp på tirsdagens pressekonferanse. I'm happy to be here. Yeah, what I said after the game was and the night 3 weeks ago, Madrid with a result, Madrid is through to the next round. But now we are 3 weeks later and we know there's a game to play. If there is only 1% chance, I would like to give it a try. We are here to play an extremely strong opponent and try to win the game tomorrow. And as difficult as it is, that's probably possible. Not likely, but possible. And for that we are here. And then we will see where it leads us to. Let me say, if we can surprise ourselves in a negative way, we should be able to surprise ourselves in a positive way as well. Yeah, yeah, of course, we have nothing to lose. That's a better situation and we have to lose everything. The only problem is we can lose a football game, which is actually a really bad thing. We felt that a couple of times this season already, so we don't like that. And if you don't play a good football game here, you don't only lose, you get a proper knock. Because when they start enjoying the game, that's not a moment you should come into. I know what he's talking about, but anyway, I would prefer his situation. To have a bit of pressure to defend a 3-0 lead. Onsdagens kamp kan kanskje minne om kampene mot Barcelona i 2019, men forskjellen denne gangen er at Liverpool ikke har Anfield i ryggen når de skal forsøke snuoperasjonen. På Liverpool.no kan du lese om når Real Madrid har slitt andre ganger i lignende situasjon. Kveldens kamp går uten Stefan Bašetić, som er skadet, og Jordan Henderson, som er syk. Klopp vet per nå ikke hvor lenge tenåringen vil være ute av spill. With Stefan, it's a stress response, which is absolutely bad. So it doesn't feel a lot, it's only a little bit. But he's now out for, I don't know exactly how long, we have just to let it settle. And then we will see when he can come back. Is that a stress response in his foot or? No, around adductor. Før denne ukens Champions League-kamper var Mohamed Salah toppskårer i Champions League, men etter at Erling Braut Haaland onsdag kveld skåret hele 5 mål for Manchester City i 7-0-seieren over RB Leipzig, passerte nordmannen Liverpool-spissen på toppskårerlista. Braut Haaland er nå oppe i 10 Champions League-mål denne sesongen, noe som er 2 mer enn Salah. City slo RB Leipzig 8-1 sammenlagt og er klare for kvartfinalen i turneringen. Det er også Inter etter at italienerne klarte 0-0 i Porto, og dermed gikk videre med 1-0 sammenlagt. I forrige uke ble Benfica, Chelsea, Bayern München og AC Milan klare for kvartfinalene. Onsdag skal det avgjøres hvem som får de 2 siste kvartfinaleplassene. Real Madrid og Napoli har det beste utgangspunktet foran returoppgjørene mot henholdsvis Liverpool og Frankfurt. Liverpool U19 kom til kort i kvartfinalen i UEFA Youth League mot Sporting Lisboa i Lisboa. Dermed klarte ikke Liverpool å nå semifinalen i turneringen for det som ville vært første gang i historien for de røde. Rodrigo Ribeiro ble matchvinner med en scoring i det 65. minutt. Ben Doak måtte forlate banen allerede etter 8 minutter etter å ha fått en kraftig smell i hodet. Daily Mail melder at Steven Gerrard, Frank Lampard og Scott Parker er blant kandidatene til å bli ny manager til England U21 dersom Lee Carsley fratrer sin rolle etter sommerens EM-sluttspill. Den nevnte trioen står uten jobb for øyeblikket, og alle tre vil trolig vurdere et slikt jobbtilbud seriøst dersom Carsley gir seg etter 2 år i rollen. Du har akkurat lyttet til pausepraten det siste døgnet med Liverpool fra Liverpool Supporterklubb Norge. En nyhetssending som legges ut på alle hverdager. For flere nyheter, besøk liverpool.no.